Ja, her avbryter jeg lektor Tue litt grann for å ta dette her som han ikke tar på denne videoen. Så skalarproduktet av ABAC, det vet dere jo nå at det gitt ved AB, at AB prikk AC er lik lengda av AB ganger lengda av AC ganger kosinus til vinkelen mellom deg. Så hvis vi allerede har regnet ut skalarproduktet med koordinatformelen, og vi har regnet ut lengdene her, så kan en finne kosinus til V, og dermed finne V etterpå. Hvis vi snur på det for han, så deler han på dette her, på begge sider, og så får han at kosinus er lik AB prikk AC vektor, delt på produktet av lengdene. Og for han så kan han da løse termokalkulator ved at V da er lik kosinus invers til det uttrykket her. I CAS så kan han jo for eksempel gjøre sånn. Nå skriver jeg bare inn her linjen her for å ha det som føremal. Føringsmal. AB prikk AC, den hadde vi regnet ut, hadde han regnet ut til 9 i et eksempel, og lengden av AB var 10, rot av 10, og lengden av AC var rot av 13 ganger kosinus til V. Så hvis jeg putter det inn i n-løs, så får jeg ut svaret her, 37,825 grader. Men dette går an å gjøre på en enda enklere måte i GeoGebra, i CAS. Det får jeg ta en annen gang, for jeg har ikke tid til å lage akkurat nå.